Har du hørt om Kunnskapsløftet 2020? Forskere ved UiO skal de neste 5 årene undersøke gjennomføringen av Kunnskapsløftet 2020, også kalt fagfornyelsen. Hensikten å fornye grunnopplæringen fra første klasse til ut videregående, slik at den blir bedre og mer relevant. Dette betyr økt vekt på dybdelæring, skolefagenes kjernelementer og arbeid med noen sentrale tverrfaglige temaer. Skolens verdigrunnlag skal tydeliggjøres i undervisnings- og læringsarbeidet. For å vite om vi lykkes i Norge og på rett vei, har myndighetene bedt om en forskningsbasert evaluering av reformen. Vi vil forske på 3 temaer. For det første vil vi undersøke de politiske intensjonene og selve politikkutformingen. Ble læreplanene senere slik ut som de var ment? De i tråd med de intensjonene myndighetene hadde om dybdelæring, bedre progresjon, et tydelig verdigrunnlag og god plassering av tverrfaglige temaer? For det andre vil vi studere hvordan reformen møter praksisfeltet. En ting hvordan en reform ser ut på papiret før den iverksettes. Men hvordan blir reformen forstått og oversatt på skolene? Vi ønsker å få tak i hva skolene vektlegger som viktig, og hvilke strategier de har for å få det til. For det tredje, hva skjer egentlig med undervisningen og elevenes læringsarbeid? Vi vil studere hva som foregår i klasserommet, og hvilke virkninger fagfornyelsen har på elevenes læring. Dette et drevet forskningsteam fra UiO, med høy ekspertise innenfor ulike forskningsmetoder. For at teamet skal få et godt kunnskapsgrunnlag, Skole-Norge nødt til å delta i evalueringen.